for myself. Ay, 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 ay. Filmen kom, så gjorde jo det da John Travolta til kanskje verdens største superstjerne. Og jeg tenker jo den av dere i hvert fall nå, da, Tarjei, som kan sette seg inn i hvordan John Travolta hadde den gangen, er jo egentlig deg. Med å ha liksom skrikende fans. Ja, gå på videregående og ha skrikende fans rundt seg. Men du er jo født så sent at du kan da umulig ha noe forhold til Grease, eller har du det? Altså, da går det an til at moren min ser at hun er... Hun var forelsket av John Travolta. Men jeg har sett den et par ganger. Mm. Nei, det er jo veldig fin film med veldig fin musikk. Mm. Så det er gøy å være med på dette her. Og du spiller altså, hva heter han igjen? Er det Doody? Doody. Doody, ja. Det er en av de, hva skal jeg si, smågutta groupiesene i den harde gjengen. Ja. Ja, de gjerne vil være med. Og så må vi si at selv om mange husker deg fra Skam, så har du groupiesene i den harde gjengen. Ja. Ja, de gjerne vil være med. Og så må vi si at selv om mange husker deg fra Skam, så har du holdt på med teater og teaterrelaterte ting lenge. Jeg har gått blant annet på Hartvig-Nissen-skolen, som Isak gjorde i Skam. Går der. Jeg går der ennå i tredje klasse. Ja. Og skal i gang med denne forestillingen midt oppi den viktige eksamensperioden. Nesten, hvis det, går, hvis det blir en suksess. Men du fikk rollen etter en hard audition, har vi hørt. Ja, det var rart å være på audition. Jeg synes det var veldig rart. Jeg er vant til sånne auditions der man går en og en og... Sånn. Hvordan var det her? Vi spilte jo ut liksom spilte ut scener med alle sammen. Flere og flere grupper liksom kom opp og spilte ut, og så måtte flere og flere grupper gjøre dansen og sånn. Og så plutselig bare sier de sånn, ja, nå kan dere gå. Og så leste de opp navn, og så måtte noen bare gå. Det var helt sjukt. Det var som å være med på Idol eller noe sånt. Hovedrolle og en vakker dag, men man får ta det liksom step by step. Men du vil gjerne synge? Ja, jeg er veldig glad i å synge. Som skuespiller så startet jeg med å gå på musikaløvinger. På et sted som tilbydde det å dansekurs. Altså, det er ikke så lenge siden, det er jo sånn, det er jo 15, altså ikke det er, det var 15, altså ikke det er et år, og så har jeg mistet det litt når jeg drevet med mer sånn rolig teater og TV og film og sånn, men det er veldig godt å få spille ekspressivt og synge og danse. Ja. Er han bra, eller? Han er dødt bra. Imponerende bra. Ja, ja. Så kul. Han bare gleder seg. Ja. Ja. Skal han ikke synge litt her nå? Jo, du har jo med gitaren. Ja, er det nå jeg skal synge? Ja, gjerne. Vi tar det når som helst, men gjerne nå. Spiller gitar i forestillingen også? Ja. Ja. Eller det gjøres egentlig et poeng ut av at han kan jo ikke spille gitar. Så drømmer han seg bort til et... Ja. Eller det gjøres egentlig et poeng ut av at han kan jo ikke spille gitar. Så drømmer han seg bort til et... til en fantasi der han kan spille gitar. Så da er det en sang han synger som heter Magiske toner. Som jeg skal vise en liten smakebit av nå. Hvor er det? Knekker litt. Hørte låta mi på radio. Ta jeg tuna på en kul stasjon.
plutselig satt den rett i øret mitt. Det jeg hørte var en kjempehit. Jeg fikk fullstendig hetta, den satt rett i fletta. Kroppen min ble elleville, og bena trampet av seg selv til magiske toner fra radiostasjoner. En melodi som lager et savn, en melodi som gaper ditt navn. Og vær så snill, kom hit igjen til din kjære venn. Du vet jeg elsker deg, den låta frelser meg. Du husker første gang, en deilig klang, det ble vår egen sang. Det sa han, oh yeah. Hey. Yes! Ungdommen, da! Ja. Men regissør på denne forestillingen, det er Tom Sterri, og han har faktisk sammenlignet Grease og mener at det er liksom egentlig forløperen til Skam, som tok Norge med storm nå.